Hei, er du coach? Og så lurer du på hvor i all verden skal de her klientene komme fra? Da er du ikke alene. Det er utrolig mange coacher. Å vite hvordan man skal få klienter. Men la oss snakke om hvor de skal komme fra. Det ligger rett foran nesa på deg. Det er massevis av mennesker som trenger noen til å løfte dem opp og ringe håp. Det finnes også mennesker som allerede lever drømmen, som vil ha mer. Og så finnes det mennesker som tilsynelatende lever drømmen, som har en halv milliard i verdier, men som velger konstant feil hver eneste dag og kjenner seg ulykkelige. Og jeg vet det, fordi jeg heter Peter Skjønning. Jeg driver altså en coachutdannelse, en mastercoachutdannelse, som heter Leadership by Heart. Og her jobber jeg med næringslivscoacher som har velstående bedriftseiere som klienter. Som har nettopp det, som har en halv milliard stående på verdipapirene sine. Og som har flotte biler og flotte hus og flotte hytter, men som fortsatt velger feil hver dag. Og som kjenner at, jeg lever ikke det livet jeg egentlig ønsker meg. Jeg lever noe jeg er fanget i. Som føler at det er et sånt dypt sort hull inni. Jeg har selv coachet ledere som hadde 50 millioner i fondet sitt. Og som forvalta de pengene, og som fortsatt ikke kunne slappe av. Som satt på hytta, nydelig hytte, for å prøve å lese en bok, superbra bok, men klarte ikke å fokusere, for det hodet spant. Det er mennesker, enten om de allerede lever det som tilsynelatende ser som drømmen, eller det som tilsynelatende ser som au, det finnes en ny utsikt herfra. Det finnes noe mer. Og det som er at vi alle sammen går rundt med en følelse, tidligvis i hvert fall, om at det ikke er som det skal være, at det burde vært annerledes. Og så bekymrer vi oss, vi ser etter risiko, vi ser etter ting som kan gå gærent. Mens egentlig så er det jo helt fantastisk. Alt er vel. Tyngdekraften er fortsatt. Fuglene synger. Og ja, vi har utfordringer, jeg prøver ikke å skyve det under teppet, men du er et kraftfullt vesen av fred, glede, frihet og kjærlighet inni deg. Og det er de andre også. Og der er greia. De folka rundt deg som kjenner at de har problemer, som sliter, som sitter fast, de trenger noen som kan hjelpe dem å finne tak i ressursene. Som kan hjelpe dem å løfte dem videre. Og de menneskene finnes rett foran deg nå. Og det er to måter å finne dem på. Den ene er å finne de som på en måte har et eller annet de vil ut av og inn i noe annet. Det skal vi snakke mer om. Den andre er at du allerede antagelig er en ledestjerne. Du er antagelig en som andre ser opp til, som andre ser har gjort en forskjell, som andre legger merke til måten du ser folk på, måten du smiler på, måten du er entusiastisk på, måten du er her for andre på. Det blir lagt merke til. Så når du sier, hei, jeg er coach, jeg kan hjelpe deg, så finnes det en veldig enkel historie å fortelle. Og det er den som de aller fleste av våre klienter som da er med i, skal vi se, kurset få klienter nå. Det første de gjør er å fortelle en historie om hvor de er, og at de er åpne for å ha klienter. Og det er en veldig enkel historie, og jeg legger det steg for steg. Det er nesten bare å kopiere. Jeg gir aldri teksten til kopiering, men jeg gir mange eksempler på sånn ser det ut, så folk må skrive den selv, for da blir det med dine egne sanne ord. Men det er noen veldig enkle steg som man skriver, og det er nesten bare fyller inn. Jeg viser deg nøyaktig hva du skal si. Og så sier du det, og så ender du opp med å få en kø av folk som prater med deg, fordi du er den du er. Og det er det første vi gjør. Og så er det neste vi gjør selvfølgelig, er å prate med dem fra hjertet, så de ber om å bli klienter, og så må vi endre livet deres. Og det skal jeg også vise deg hvordan du kan gjøre. Og det handler om å gå dypere enn bare tankene, for det sitter ikke oppi her. Det sitter i hele deg. Og tankene styrer hjernen av følelser og emosjoner. Og tankene styrer også følelser og emosjoner. Hva kommer først? Ja, det går i en sirkel. Og en ting til. Det sitter dypere i deg. Det er noen spor, det er noen mønstre. Og hele personligheten din er egentlig preget av det. Satt sammen av de mønstrene. Og det går an å fri seg fra dem og bli den du er ment å være. Den ekspansive freden, friheten og kjærligheten. Og det som er greia, er at når du kan disse tre stegene, så er det å få klienter en lek. For da kan du spre kjærlighet, og det blir historien du forteller. Og
så kan du være kjærlighet og hjelpe folk å finne ut hva er det som gjør at de sitter fast. Når de sitter fast, kjenner at det noe mer de vil, og at de ikke kommer seg dit, hva er det det handler om? Når du snakker om det, og du påpeker det sammen med dem, så finner de inspirasjon og gleden og mot og troen til å gå videre. Og så kan du endre livet deres og bringe dem til sin Huawei. Og den kan endre seg også. Så det ikke sånn at du sier at, aha, du har null penger nå. Penger morsomt eksempel, for det trigger så mange. Du vil ha 1 million penger nå, eller da, om 3 uker. Ikke sannsynlig at det går. Og det kan være det at en del av tankemønstrene har rundt null penger nå, når den beveger seg de 3 ukene fram mot nå skulle ha til 1 million, at det ikke går, det er greit. Men det kan være at målet endrer seg også. Nei, vet du hva, det er, jeg vil egentlig ikke ha 1 million. Jeg vil egentlig ha 1 million for å bevise at jeg var god nok, men nå føler jeg meg god nok. Nå har jeg en dypere connection med kjæresten min, med barna mine. Ah, det var det vi ville. Og den reisa, den kommer vi til etter hvert. Men det som er viktig her nå er, hvor skal klientene komme fra? For det første, de ser deg og den du er, og de vil veldig gjerne ha deg til å løfte dem. Men du kan slutte å tvile på deg selv. Og derfor er det i dette kurset Få klienter nå, som du forresten får gratis teste, gratis prøvekjøre på petersending.no. I det kurset Få klienter nå, så viser jeg deg hvordan du kan inspirere andre. Hvordan du kan gjøre en forskjell for andre. Og det er det de ber om. De ber om at jeg vil gjerne gå den samme reisa, det samme løftet. Og så tviler du kanskje på deg selv. Og derfor har vi et fellesskap som møtes hver uke og støtter hverandre. Så slipper av tvilen på deg selv. Undringer, funderinger på om du er god nok. At den skal holde deg igjen. Fordi den kan komme til alle. Og så er det en ting til. Det er et nytt nivå. Og det er å finne ut hvor var du for 3 år siden. Og hvem er det som står i den situasjonen nå? Og så kan du skrive, jeg viser deg hvordan. Vi har en workshop som heter Få klienter nå, den også. Veldig originalt navn. Som snakker om hvordan du kan finne ut av det her. Hvordan du står fast. Hvordan du sto fast for 3 år siden. 5 år siden. 2 år siden. Og hvor du er nå. Og at det finnes en vei. Og at du kan hjelpe dem å finne sin. Så inviterer du til en prat. Det er det vi gjør. Og jeg vil ikke at du skal stole på, eller, åh, wow, det høres bra ut, jeg hiver meg på å betale for det. Prøv det ut. Teste. Det her er helt oppriktig en test jeg har, for å se om jeg kan tiltrekke meg mennesker som virkelig mener alvor. Som virkelig er, som stoler på seg selv. Og som tør å begynne å stole på seg selv. Og folk som tar ansvar for seg selv og har modne. For jeg kan ikke garantere klienter nå. Selvfølgelig ikke. For det handler om din innsats. Og at du er en person som tør å være i hjertet. Som tør å møte den andre. Men hvis du er en som vil løfte andre. Som bryr deg om andre. Og som ikke lenger vil gå inn og offerrolle. Og skylde på andre. Men ta 100% ansvar selv. Da kan vi jobbe sammen. Da kan vi snakke sammen. Og her er greia. Du kan prøvekjøre kurset. Gratis. Og kjenne om det er for deg. Og sjekke om du blir fornøyd. Om det tilfredsstiller deg, om jeg møter behovene dine. Og hvis du gjør det, så kan du betale en smal pris, og så bli med inn, og jobbe med oss. Men hvis ikke, så er det bare å si fra. Og i tillegg så er du selvfølgelig dekket av norsk angrerett, så du har 14 dagers penger tilbake garanti, også fra du blir med. Men det er jo en tullete garanti, som i forhold til det jeg faktisk gir deg, som er betale 0 nå. Sjekk om du er fornøyd. Og det er superbra. Det her gjør jeg fordi jeg vet at de riktige menneskene, de kommer. Og det er de riktige menneskene jeg elsker å jobbe med. Jeg har en mastercoach-utdannelse, og der har jeg håndplukket de mest kvalifiserte, og de folkene som virkelig vil. Og det som skjer der, er at folk er med nå på 2. og 3. året. Og når et år er ferdig, jeg spør dem, ja, hva vil du videre? Jeg vil selvfølgelig være med videre. Så vi har en sånn tett, et tett fellesskap, folk som virkelig løfter og støtter hverandre, og det er det beste jeg vet. Det er de menneskene jeg tiltrekker meg. Og det er de menneskene jeg har lyst til å jobbe sammen med. Og hvis du er en som har mer i deg, som ønsker å gjøre en forskjell for andre, og du lurer på, men hvor skal klientene komme fra, så vite at de ligger rett under nesa på deg, og jeg kan hjelpe deg å fiske det fram. Så du kan gjøre en forskjell i livet deres, så du kan leve din drøm, og så vi kan gjøre denne verden til et bedre sted. Hvis du har lyst til det, så kan du gå til petersvenning.no. Der finner du muligheten til å få
kurset for klienter nå gratis på prøvekjøring. Teste det og sjekke om det for deg. Og det det, så ser jeg frem til å jobbe med deg. Hvis ikke, så takker jeg deg for oppmerksomheten. Håper det inspirerte deg. Så ønsker jeg at du tar vare på deg selv og alle andre rundt deg. Imens. Takk.